Hauge ble i begynnelsen oppfattet som en statsfiende, rett og slett, av myndighetene i København. Dette er den største trusselen som det dansk-norske eneveldet noen gang opplevde mellom 1660 og 1814 i Norge. Så jeg tror neppe noen annen nordmann noensinne har blitt saufart så grundig som Haugemann snudde hver sten for å finne noe mot ham. Haugianerne er en del av arkitektene bak det moderne gjennombruddet i Norge på 1800-tallet. Han folkeliggjør kristendommen, han folkeliggjør kapitalismen, og så skaper han en offentlighet for folket. En skriftoffentlighet og en religiøs offentlighet for folket. Når du alene i sjelen vil bo, og særlig